Man se se ne stavia, no? Me lo mi sape, me ne scivola, me lo sape, dai, no? Kjell Sverre Hansenvold, i dag har vi spilt Toto mot Ullern. Hva din kommentar? Nei, vi hiver jo bort det ene poenget etter det andre her. Vi kaster bort poenget hjemme mot Stabæk. Vi gjør det samme mot Lyn. Og gjør det samme nå mot Ullern. Vi spiller en veldig rotete kamp, veldig udisciplinert kamp. Og vi blir jo straffet som fortjent, da. Men vi følger ikke planen vår, og vi behersker ikke... behersker ikke å kontrollere kampen i de fasene som vi bør kontrollere kampen, så vi er veldig misfornøyd med egen prestasjon. Mm. Her hadde vi 2-1 altså, når det var igjen 7-8 minutter. Ja, vi hadde. Vi skal jo ikke slippe til sånne typer sjanser på det, men nei, vi ser ikke bra ut om dagen. Vi henger ikke ordentlig sammen. Vi blir slitne. Bare avstander i laget vårt også, så vi er nødt til å få alle på beina og få alle treningsklare, sånn at vi får begynt å jobbe med eget spill igjen, for nå, akkurat nå så er vi ikke bedre enn de få poengene vi har tatt. Var du mest fornøyd med denne kroppen? Jeg er veldig fornøyd med måten Jibril spiller på i dag. Han er farlig, han skårer et fint mål, og han er god. Ridvan stavfester at han er en fantastisk venstrebekk blitt, og stoppera våre er gode. Utover det så er det flere som spiller langt under par. Lykke til mot Harstad på fredag, da håper du på
tre poeng første seieren i år. Vi jobber mot det, og vi har jo vært veldig close. Man skal ikke svartmalere, men det klart når du får tre kamper som du skulle ha hatt seier I, og du ender opp med uavgjort I alle, så blir man irritert og litt deprimert av det, men vi vet at seieren I nærheten. Mm. Lykke til på fredag. Takk for det. Takk skal du ha. For et topplag Når de først I slag Finns det ingen andre lag Som kan banke kjær